NMKs landsfinale for junior 2023-sesongen. NMK Mormon Sigdal arrangør, og Sigdal motorbane arenaen for juniornes største, viktigste og mest prestisjefylle oppgjør i 2023-sesongen. Petter Fullseit, han kysser autoren med frontplata rundt svingen her. En av mange som kjører inn til full pott gjennom denne dagen. Jeg hører dere prater om tidtagning. Ja, kunne gjerne hatt det. Ja. Jeg vet ikke om jeg kjører fortest, men det hadde vært gøy å se. Det hadde vært gøy, for jeg tror du en av de kjappeste nå. Altså. Tror du det? Ja. Ja, det var i hvert fall. Jeg fikk flyten nå, så. og jeg lurer på om... Jeg vet ikke om den ripa der... Lurer på om det autoværende en av svingene nå, så? Ja, jeg tror den i foran, i ja. Målsvingen. Fy fader, du kjører helt på grensa, du har likevel røddig, liksom. Ja, må det. Bare gi alt og så overholde. Fra B-finale i fjor, ikke jo alt A-finale i år. Ja, det mange med 30, tror jeg. Få se når den tid kommer. Ja. Ja da, jeg skal ikke ta noe på forskudd, men at du kjører helt fantastisk godt, og helt så tight som det går av nå, da. Mm. Breit og fort. Ja, det riktig bedre. Det. Ja, det flere som kjører superfort her. Det blir jo fort et problem med så mange deltaker her. 140 juniorer til start og tre omganger. Blir det mange med mye poeng. Tobias Bangen er jo en av de selvfølgelige med mye poeng. Kjører jo helt fantastisk med sin Mitsubishi Colt med start nummer 1 på siden. Vant jo i fjor og stiller her i, som titelforsvarer. I fjor var han førsteårs junior og vant juniorlandsfinalen. Tobias har mange fans både rundt banen og hjemme i de 1000 bilcross hjem som følger sendinga til Galskap Motorsport, sendt jo direkte her fra juniorlandsfinalen. Det var kanskje mange som var glad for at de holdt seg hjemme, for lenge var det strålende sommervær, men så kom det mørke skyer over Sigdal motorbane. Og for noen ble det også mørke skyer når det gjelder stemninga i depot, for eller 7 hadde full pott etter innledende omganger. Nei, så er vi første valg i A-finalen. Det som er veldig viktig nå, Spangen, når du trekker, så sier du bare enkelt og greit. Du trekker, så ser du, så sier du hva som står der. Og så trekker neste, så sier du hva som står der. Og da er det bare plass til 5 i A-finalen, så da måtte det trekkes. A1. A1, da har du første valg i A. På lappen. Og du er... Men Sjøren hadde jo ikke utifra tilleggsreglene noe annet valg enn å trekke om de 5 av 7 da, med full pott som kom seg til A-finale, men en løsning for fremtiden er jo flere omganger, sånn som landsfinalearrangøren i 2024 tenker seg. Med to dagsløp så blir det flere omganger, eller en kombinasjon da med tidtagning for å skille de beste fra de aller beste. Hvis det skulle være poenglikhet her, var det jo helt ned til D-finale. Var det 27 poeng, altså god hits er jo en annen plass, med 27 og 30 mulig poeng etter innledende omganger, og det er jo litt merkelig, kan du si, da, å komme i D-finale med 27 poeng og 30 mulig. Men sånn var det nå denne gangen, og arrangøren gjorde det hele etter tilleggsreglene, og veldig kjedelig for de to som trakk seg ned. Du starter med meg. 41. 41 av B1. Ok, da regner A. Hva er det? Rimi. Og du starter med? 57. Og du får valg? A2. Da kan du bare trekke og sjekke her. Og du starter med? Nummer 63. 63. Ja, det er ikke vanskelig å skjønne den frustrasjonen over å ha tre strake heatseiere i full pott, og så ikke komme seg til A-finale i juniorlandsfinale. Men fjorårsvinner Tobias Bangen, han er klar for A-finalen. Ja, seier i fjor, og nå hadde du flaksa med deg når det var trekking. Det var tre strake, det hoppet ikke direkte til A-finale, men du flakket jo den lappen det sto A1 på. Ja, det var flaks det. Jeg lurer på... Det må jo snu en gang, så jeg gruer meg til det skjer. Jo, men som vi alltid har sagt, flink av flaks. Det har vært litt kjedelig å være til B med full pott. Ja, ja, noen må jo det. Men jeg synes det har gått greit i hele dag. Ja, jeg synes det har vært... Ja, det har gått knirkefritt. Men siste gang sleit jeg litt med feste, men det så ut som det ikke var bare om meg. Det var det feste som gjorde. Ja. Og nå kan det ene det bli enda mer... Trøblete ut på der, og det kommer skikkelig finværet her. Jeg tenkte å bytte noen dekk til finalen også, ja. Håper det hjelper.
Men er du med gnager og spinn på framhjula, så kanskje du liker at det kommer litt veien, eller er ikke det noe? Nei, med den bilen her så tror ikke jeg det er noe sjakktrekk, men det er jo verre for de bakersjekka da, så ja. Det kan jo være fordel, jeg vet ikke, jeg tar ingenting på forhånd, jeg bare kjører en finalen som det skulle vært vanlig løp. Ja, og seieren i fjor, den tenker du ikke på i det hele tatt? Nei, klart jeg følte på presset før jeg kom hit, men det, når jeg kjører nå så har det faktisk ikke vært så ille. Hæ? Men nå som jeg står i A-finalen for andre året på rad, så er det jo helt utrolig da. Ja, det er det. Ja, ja det er helt utrolig, og du kjører fantastisk fort, men nå er det nok litt tålmodighet som hentas fram. Ja. Ikke det, bare bånd, klanten i bånd. Du må være tålmodighet og fin på gassen, så ja. Den som greier det er jo... Jeg tror den stikker av med seieren. Ja, vel, jeg skrev i forkant av dette løpet på Vigors og Tønne at det har vel ikke vært den hardere juniorlandsfinalen, for nå er det helt vanvittig med biler og sjåfører og alt sammen. Ja, i fjor synes jeg var veldig hard, da fikk jeg harde hit og sånn også, men ja. Den finalen her, den ble vanskelig å slå. Ja, hvordan går det ut nå da? Er det en taktikk, eller? Nei, jeg pleier aldri å legge taktikk, jeg tar det bare som det kommer. Ja. Nå tror jeg nesten vi kommer fram. Nå er det sånn fagler her i gang igjen. Se her da. Dette kan bli utfordrende. Går han og kjører finale nå? Dette er jo helt vilt. Ja, det her blir jo farlig nesten her, da. Du sa du skulle skifte dekk, ja. Som legger på vinterdekk. Jeg tror det er lurt. Nå blir det jo snø snart, vet du. Ja. Ja, det var litt av sommervær som la seg over Sigdalen motorbanen denne augustlørdagen. Og det skulle bare bli verre, for et av lynnedslagene som dundret i bakken, rammet folk i depot, full alarm, luftambulanse og utrykningskjøretøy. Men heldigvis vet vi nå i etterkant at det gikk bra med samtlige som var involvert, men det satt jo en skikkelig støkk i alle, og det var lenge uavklart, og det var luftambulanse, og det var helt unntakstilstand, men arrangøren løste det på en glimrende måte. Dessverre så slo det jo veldig uheldig ut, også sportslig, for en stor hjemmefavoritt, det skal vi komme tilbake til, for uværet det gir seg heldigvis. Det viser seg at det har ikke vært noen alvorlige personskader. Det blir trygt å dra i gang dette løpet igjen når sola lurer seg fram etter hvert. Vi skal bare drømme alle sammen og takke for tålmodighet og forståelse for de utfordringene som har vært. Og jeg synes faktisk at arrangøren skal få en applaus her for at vi greide å få dette så fort i gang igjen. Når vi skal i gang med finalen omsider, så er det med en stor favoritt, fjorårets andre mann i juniorlandsfinalen 2022. Akkurat det finale nå i 2023-oppgjøret, Erling Borgersen Kjelta. Den der radiatorvann. Ja, jeg sa at jeg kjører opp noen finale. Ja, samlet vann til du skal kjøre deg fra D-finale. Nei, E-finale. E-finale, ja. Akkurat siste plassen i E-finale, eller i finaloppsett i det hele tatt. Ja, stemmer. Nei, det var... Det er et stykke nede fra A-finalen, så det er en stor jobb som skal til hvis du kan få til det. Men jeg bare kjører, jeg, så får jeg se hvordan det går. Nå har jo gnagerværet kommet, da. Ja, heldigvis. Så det er til min fordel. Ja, ja, det blir mange finaler å kjøre hvis du skal ende opp der du helst vil. For du ville vel helst vært direkte i en A-finale, sånn som i fjor? Ja, det hadde vært tøft. Jeg tror nok det er umulig nå. Men jeg får nå bare kjøre, altså. Se hvordan det går. Ja. Ja, det blir utfordrende. Nå er det jo utsatt på grunn av været litt fra her, så... men vått blir det samme rakkeren. Det rekker ikke å tørke opp i hvert fall. Nei, det er tidlig på. Så det blir nok glatt i uansett. Ja. Hvordan angriper du det da? Blir det litt annen kjørestil, eller? Ja, jeg tror nok det blir fort veldig sporete opp i finalene, så jeg får bare prøve å komme meg ut tidlig i starten og få ledelse, og så... Det beste jeg har gjort er å ta litt roligt når jeg begynner å ha litt kontroll, fordi at banen blir fort litt halvskummel. Så da... Så skal du få et tips. Vi heier alltid på sånne som kjører seg finaler, sånne finalereser. Ja. Det har vært tøft hvis du hadde gått hele veien, og det der alternativsporet, det har bare blitt verre og verre og verre. Ja, det er, ja. Og det er bare en søledam og en svær, ja.
enorm sølepitt er det blitt. Så der blir du vært på Tannemro. Ja, jeg skal ta med det tipset videre, så får vi håpe at det går fint også. Roa helt til der, og så får den gassresen. Ja, satsa på det. Ja, det flere som sugende på å komme seg oppover I finalekjøringen her. Store hjemmeforrytten Henrik Hofton, Henrik Kommune og Sigrar har vært uheldig her I landslandet på hjemmebanen gjennom innledende omganger. Kan uflaksen snu nå da, spretter ut ledelse med sin folkombobla, har jo fått problemer I hver eneste innledende omgang, men ja, samlet til seg en del poeng allikevel da. Og kjører her E-finale med Erling Borgersen Kjelta var på hjul, nå har Jørgen Mikkelsen og Amar kommet seg opp. Ja, og så hører vi at Hofton igjen sliter med framdrifta. Her var det bare full turtall og ikke noe framdrift, så han triller gjennom alternativsporet som du egentlig tjener på, men den farta der så taper du på det. Med, ja, ut av alternativsporet der kommer Ingebrigt Eidsmo og Enoch Melius og blander seg inn I teten her. Ja, det kamp helt inn til siste meter her I disse finalene. Med Jørgen Mikkelsen fra NK Hamar I ledelse foran Erling Borgersen Kjelta som vi tok I prat med fra NK Egersund går på overalt nå alle ender opp med sin Opel Mikkelsen nivå på 240 og så har vi også Martin Byrmo fra KK Kristiansand med her og Lars Harald Bergen fra NK Nord-Uvdal I denne finalen og I på siste metrene siste centimeter nærmest kniper Erling Borgersen Kjelta denne E-finaleseieren og kjører seg opp fra E-finale til D-finale populær finaleseier jo en stor favoritt her kom som sagt på andreplass I fjorårets oppgjør opp til D-finale en D-finale der Dennis Flateng Ernst Larsen, Jørgen Larsen Elias Grambo og nok en hjemmefavoritt Philip Bakken fra kommunen og Sigrar her og E-finale vinner Erling Borgersen Kjelta ut jamt gjennom første svingene her, men I ledelse det Jørgen Larsen foran Ernst Sander Larsen på innersida og E-finale vinner Erling Borgersen Kjelta og så det Dennis Flateng og Elias Grambo bak hjemmefavoritten her Philip Bakken Her det ikke mye som skiller bilene. Det tett hele veien. Går ned I alternativsporet der Ernst Sander Larsen fra NK Kongsmo får med seg hjemmefavoritt Philip Bakken fra NK Monum og Sigdal. Kommer ut I ledelse der Ernst Sander Larsen foran Jørgen Larsen, også NK Kongsmo. Ja, det ingenting som avgjort der. Det så tett mellom alle bilene, og det flere som har igjen snarveien, alternativsporet. Hvem går ned nå? Ja, nå går både Jørgen Larsen og Erling Borgs Kjelta, og får med seg også Elias Grambo. Ja, det heter seg at du får valuta for inngangspengene, det får du I hvert fall I juniorlandslagen I bilcross. Og den som trekker det lengste strået, det Ernst Sander Larsen fra NK Kongsmo opp til dagens C-finale. Trekker et av de legendariske hylkjappe. Seierskyttet etter finaleseier, for da har du ikke god tid. Da det bare 5 minutter før du skal innfinne deg på startplatta igjen. Da det bare å fortsette da. Ja, takk. Var det rått, eller? Ja, det nydelig. Lykke til videre. Takk. Ja, Ernst Sander Larsen, NK Kongsmo, skal I denne C-finalen. Han har kjørt seg opp til møte Stian Borseth, NK Hamar I Honda. Enda en hjemmefavoritt I finaleoppsettet Lukas Tovstrud, NK Modum og Sigdal I blå Sigdalsboble. Sondre Jarn fra NK Armark I Volvo. Daniel Bjørnes, NK Lærdal I Vangri Toyota Star. Dette Alexander Øyen fra NK Flyberg I Peugeot. Ja, også opp fra det finalen Ernst Sander Larsen på Kongsmo. Ja, det bobla som stikker med hjemmefavoritten Lukas Tovstrud. Førsteårs junior går I ledelse foran Sondre Jarn I Volvo. Og så det Stian Borseth. Og forrige finalvinner Ernst Sander Larsen foran Alexander Øyen. Og så avslutter feltet gjør Daniel Bjørnes. Ja, dette ikke avgjort. Vi vet hvor mye dette alternativsporet betyr på Sigdal. Kaster seg ned I snarveien I aller første runde, altså første anledning inn I andre runde. Du har ikke lov å ta dette alternativsporet I første runde, for det har blitt litt klinsj når det ble kjørt sånn her på Sigdalbanen. Du skal kaste deg inn for startstrekka og rett inn I det alternativsporet, så det var første anledning. Og så det Trønderen som ute og hopper og danser litt. Smaker litt på sandfella. Stian Borseth har fått stopp på Hondaen. Men Lukas Tovstrud, han innfrir forventningene til hjemmepublikummet. Ligger I ledelse
satse med bobla si, har gjort en halvtelsporet, må bare kjøre på I front der, for det andre som skal innom halvtelsporet, men så går det gærlig for Øyen, og da går det også gærlig for Jaren, og imellom der kommer forrige finalvinner Ernst Sander Larsen. Da Lukas Tovsrud som vinner denne C-finalen opp I B-finalen I juniorlandslaget 2023 på hjemmebane. Ja, det nok en stor drøm som går I oppfyllelse og avanserer her I finaloppsettet. Jeg boble som varm, trenger litt stell, kjøling og kjærleik før enda en finale. Og førsteårsjunioren, ja, dette jo en stor drøm som går I oppfyllelse her på hjemmebane. Hvor moro dette på hjemmebane? Jeg vet det. Lenge du har sett deg ut denne juniorlandsfinalen, helt siden... Det var vel siden jeg fant ut at det skulle være juniorlandsfinalen, da. Ja. Ja, det lenge siden, for det har vært noen koronavlyst år og greier, så du har hatt god tid til å glede deg. Har det. Ja. Og bil og alt har du sett ut I god tid. Ja, viktig å... Ha en bra bil når jeg på hjemmebane. Hvordan tenker du på B-finalen nå, da, hvor du så heldig å komme opp dit? Jeg må prøve å holde tempo oppe, så får vi se det, ta det herfra. Ja. Hjemmebane, sola skinner igjen. Ja. Ja. Det skikkelig moro. Bilen har funket. Og... Men bilcross, hva det betyr for deg? Nei, altså det betyr jo mye. Det jo mange sene kvelder I verste og hyggelige helger på løp. Ja. Det har blitt mange løp I år, så, og mange seine kvelder I verste også. Ja, kan ikke ha det bedre, si. Nei, det topp, det. Ja, I hvert fall når du belønner oss med greiene her nå, når du vinner C-finalen og klar for B-finalen. Ja, jeg trekte meg ned til C, så det var ekstra moro da. Ja, det var bare å gjøre det litt rett igjen, det. Mm. Ja, lykke til da. Tusen takk. Ja, Lukas var jo en av de mange med veldig mye poeng som kjørte lave finaler. Ja, til C-finalen med 27-30 mulig poeng. Nå I B-finalen likevel da, og spretter ut til ledelse nok en gang der han møter to av de som hadde full på 30 poeng som hadde trekt seg ned. Det jo Kristoffer Øyen I Peugeot her, har gått I ledelse etter at Lukas Tovsrud har fått problemene, må vi si, og så blir da jaget på A-plass også av en som hadde full på tre strak I seg og trakk seg ned til B-finalen, Petter Fuglestveit I BMW-en. Det blir mye gulferg rundt banen her I denne B-finalen. Lukas Tovsrud har fått stopp. Det flere som sliter her med redskapen. Han I alternativsporet med Petter Fuglestveit. Og det også ned der med Martin Hauge fra KAK. Kristiansand. Men det Kristoffer Øyen fra NMK Flyberg I Peugeot som leder han. Veldig brei der. Petter Fuglestveit fra NMK Kongsbo. Og så det Martin Vatland fra NMK Egersund I Folkvogn Golf der. Robin Larsen Hermann Sløyke og Amar også med I denne finalen. Det står om den siste ledige plassen I A-finalen I juniorlandslaget 2023. Han ned I alternativsporet med Martin Vatland. Han har spart etter siste runde. Hvor kommer han ut igjen da? Han har ikke sjans til ledelsen. Kristoffer Øyen har kontroll på denne B-finale-seieren. Fått en luke nå. Martin Vatland helt opp på en annen plass etter å ha kjørt inn I alternativsporet. Så kommer Martin Hauge. Det blir Kristoffer Øyen. NK Flyberg trakk seg ned til B-finalen. Kjører seg nå opp til A-finale likevel. Med sin Peugeot. Da har vi en A-finale klar I juniorlandsfinalen 2023 I det uheldige Kastovsrud. Klart I en finale, men den neste finalen ble for hard for Bobla. Blir bært inn I depot. Vi har I innerspor I A-finalen Tobias Bangen, fjorårsvinner, NMK Hamar-gutten med start nummer 1 I en Mitsubishi Colt. Remi Julien Torgersen I det neste sporet, hjemmefavoritt I blå opplass Kona B. Den kommer rett fra dramatikken med et lynerslag på depotplassen da. Og dessverre så ser vi at det har satt bilen hans ut av spill, for han ikke med I denne starten av hjemmefavoritten. Eneste hjemmekjør I A-finalen fra NK Mono-Sigdal, Demi Juhn, Torgersen står igjen på startplata. Det så blir det trangt mellom Tobias Bangen og Carlos Jensen Fidje fra Froland Motorsport. Blir stående igjen Fidje. Også langt ute der med Henrik Tandberg og Åkonsen fra Gardermoen, også I BMW han. Ja, her det ganske så ville tendenser I denne A-finalen, men de fleste kommer seg nå I gang igjen da. Ned I alternativsporet med B-finalevinner Kristoffer Øyen fra NMK Flyberg. Går også opp I en solid ledelse her I A-finalen da.
Og Spangen må kjøre. Han har ikke tatt ATR-sporet enda. Han har med seg førsteårs junior Emil Følelse NK Kongsmo i vår blå Volvo 240 bak der. Carlos Jensen 4 i gul BMW er også førsteårs junior. Han i ATR-sporet nå. Nå tar Tobias Spangen ATR-sporet. Snarveien her, og det gjør også Henrik Thalberg Håkonsen, var på tredjeplass i fjor, jager nå en ny pallplass i selvaste juniorlandsfinalen. Ja, da har Tobias Spangen kjørt fort nok til å ta og gripe førsteplassen, og så kommer Røyen på annen, og Thalberg Håkonsen på tredje, og førsteårsjunior Emil Førnes på fjerde, og videre nedover. Ja, vi får ta imot Tobias Spangen til sin andre strake juniorlandsfinale seier. Førsteårsjunior i fjor vant da, vinner også i år. Foran Kristoffer Øyen, NK Flyberg, Henrik Sandberg, Håkonsen, NK Gardermoen, Emil, Fløres, Frank og Kongsbo, Karls Jensen, Fidje fra Froland, Motorsport, Remi Julien, Torgersen, NK Mono, Masila, uheldig står igjen på startplata med tekniske problemer etter lyneslag i bilen. Heldigvis ikke noe personskader etter dette lyneslaget, det er noe tross alt det viktigste, men sportslig sett veldig trist for hjemmefavoritten. Videre på topp 10 i juniorlandsfinalen 2023, Martin Vatland, NK Egersund, Martin Hauge, KK Kristiansand, Robin Larsen, Hermansen, NK Hamar og Petter Fuglestveit, NK Kongsmo. Men dagens mann, akkurat som i fjor, også i år, Tobias Spangen, NMK Hamar. Du sa i fjor at det var det største du hadde opplevd da. Klarer du å beskrive det? Nei, absolutt ikke. Absolutt ikke. Fy fader. Og så har du enda et år igjen. Så skal du til Trondheim, eller Trøndelag da, Månadsmoen til neste år? Om jeg skal. Ja, allerede bestilt Trøndelags tur. Ja, bestilt fly og hele bakka. Ja, for til neste år blir langtur til Trøndelagen og NMK Melhus og Bollandsmoen for juniorlandsfinalen 2024. Ja, Håkonsen har vært kjappast ute. Her er det bare å få kilten ned i kjøredressen i tillegg her også. Ja, begge to. Så er det litt kanskje tar og lager flasken fra alt som kjører oppi. Ja, det er ikke tomt enda. Det er godt. Fortfanget er helt igjen flystra i det setet på veien i dag. Det er bare å gratulere. Fantastisk kjøring og gratulerer.